Er du klin gæren, eller? Nei. Du må ikke kjøre så nærme meg, da. Ja, men kan ikke du holde deg i sidevar i doa? Jeg plager jo ikke deg når jeg kjører forbi deg. For å lære å kjøre bil, ass. Det er livsfarlig. Ja. Jeg er dåsk. Har jeg deg, vet du. Fy faen. Faen meg idiot. Folk. Det beste jeg vet, det er folk. 11 minutes later. Der er du igjen. Jeg regner du filmer den kjøringen din selv. Jeg filmer den kjøringen, ja. Hva var gærent med kjøringen min? Hva gjorde jeg for å ødelegge for deg? Blant annet forbi en bil på høyre siden. Ja? Ja, det er ikke lov. Når kjørte jeg forbi på høyre siden? Ut av rundkjøringen der. Flashback. Du holder deg i fila, du. Det er ikke noe egen... trafikkleggere for dere, vet du. Men forstår du liksom ikke at det, jeg forhindrer jo ikke deg... Motorsykler skal ha en egen regel. Jeg så det var en bil som var rett etter du kjørte forbi meg. Det var en som måtte legge seg ut. Det var en som måtte legge seg ut for at du presset deg forbi. Han slapp meg jo forbi. Han måtte legge seg til høyre. Ja, men det er fordi han du vil... Du var over i motgående kjørebane. Men han slipp meg jo forbi. Du er over i motgående kjørebane. Kan du ikke følge køen du og som alle andre? Du hører hvor dumt det her er. Du er dum. Jeg har ikke forstyrret deg noen ting i trafikken. Du holdt på å kjøre meg ned. Du var så langt fra meg. Du, jeg har deg her. Du holdt på å kjøre på meg. Flashback. Bueno. Nei, jeg hadde... Jeg så at du så i speilet at du så meg når jeg kjørte forbi. Det er egne regler for dere motorsykler. Det er ikke det med egne regler. Jeg har ingenting med det å gjøre. Litt sånn... Det virker sånn. Det gjør det, ja. Du får lykke til. Du har bildet. Ja. Ses på internett.